Da skal jeg rette på oppgaven 221, side 55, og ikke 212 som står her på siden. Beklager den feilen. Der er det en motorsyklist som har konstant akselerasjon, slik at farten øker fra 0 til 30 meter per sekund på 10 sekunder. Hvor stor er akselerasjonen? Så farten øker fra 0 til 30 meter per sekund. Nå skal jeg begynne med å bare skrive det her, den teksten skal jeg oversette til matematisk språk. Og da vet jeg at startfarten, det er det vi kaller for V0, den er 0 meter per sekund. Og så mens jeg gjør det, så prøver jeg å tenke om de enhetene jeg har er S-enheter eller ikke. Meter per sekund er S-enheten for fart, så det er greit. Da vet jeg at jeg ikke trenger å gjøre om på det. Og så er sluttfarten 30 meter per sekund. Her er også, ja, fortsatt S-enhet. Tida han bruker på det er 10 sekunder. Og spørsmålet er, hva er akselerasjon? Så der har jeg oversatt egentlig hele oppgaven til matematiske språk. Og her er en oppgave hvor jeg bare trenger å bruke formelen som definerer akselerasjon. Den sier at akselerasjon er V, altså endefart minus startfart, delt på tida. Så her er differansen V minus V0, det er 30 meter per sekund. Og tida er 10 sekunder. Så da får jeg en akselerasjon på 3 meter per sekund i andre, som er S-enheten for akselerasjon. Dere ser at når jeg tar meter per sekund, en verdi i meter per sekund, eller målverdi i meter per sekund, delt på en verdi i sekund, da vil jeg få meter per sekund, som er meter per sekund i andre.